Hei, da skal jeg vise hvordan du gjør en peer review-vurdering av en medstudents innleverte oppgave. Du blir automatisk tildelt oppgaver, og den kommer opp på skjermen sånn som du ser oppe i høyre hjørne hos meg nå. Da kan du faktisk trykke der og gå rett inn til oppgaven. Hvis ikke, så gjør du det på vanlig måte. Du går inn på oppgaver, så går du inn på den aktuelle peer review-oppgaven, enten det i modul 4 eller 6. Jeg bruker noen eksempel fra modul 4. Trykker jeg inn i dømmekraft. Her ligger oppgaven og vurderingskriteriene. Det jo de du skal vurdere etter. Kanskje det lurt faktisk å kopiere dette over i et Word-dokument, så du har det liggende ved siden av. Det nemlig sånn at det ikke nødvendigvis så lett å skifte vindu når du har først startet denne prosessen. Og det må skje i en operasjon, du kan ikke liksom gi deg på halvveien. Så for å få tak i oppgaven som tildelt for at du skal gi medstudentvurdering, den ligger her borte til høyre. Da trykker jeg på anonym bruker. Da vil jeg få opp den første oppgaven av de to du skal gi tilbakemelding på. Her i det venstre vinduet så vil oppgaven eller filen ligge, som ikke jeg har i mitt eksempel her. Det du må huske på, det at du skal gå opp i høyre hjørne og trykke på vis rubrikk, vurderingsveiledning, trykke på den. Og da får du vurderingsveiledningen her, og da det rett og slett å skrive inn dine vurderinger av det vurderingskriteriet inn i denne tekstboksen. Vit hele tiden at du kan dra her og gjøre tekstboksen større. Så må du huske på å gå inn og sette ett poeng hvis den godkjent, og null poeng hvis den ikke godkjent i forhold til din vurdering av vurderingskriteriene. Og på den måten så jobber du deg nedover med å gi kommentarer. Det flere av disse her som må ha et poeng, men det også noen som har null. Der kan du godt gi et poeng for å gi en tilbakemelding på det, men det liksom ikke noe man stryker på alene i forhold til dette her. Og så viktig. Når du ferdig, så trykker du på lagre kommentarer. Men du må huske på at du får bare én sjanse til å gjøre dette her, så du må gjøre det i en operasjon. Trykker enten nede her på lagre kommentarer, og det jo mest naturlig, men du skal vite at denne X-en oppe i høyre hjørne, den gjør akkurat det samme. Skulle du møte noen problemer mens du driver på med denne vurderingen, da går du bort til venstre, og så trykker du på hjelp. Og så går du opp og trykker på rapportere et problem. Så skriver du titten på problemen din og en beskrivelse. Og så går du og trykker på send inn feilmelding. Og da vil du få etter hvert en teknisk tilbakemelding av hva som kan løse problemet ditt. Men vi håper selvfølgelig at du ikke får dette problemet.